litt av poenget mitt med alenesitteren, det er egentlig at det er ikke nødvendigvis vanskelig og vondt og ensomt å være alene. Det kan være godt hvis man er sin egen venn. Og det er nok en øvingssag for mange. Det var det for meg. Jeg var i ungdommen aldri alene, tror jeg. Jeg hadde blitt sånn panikk for det. Så det var mye aktivitet og jeg var hele tiden på farten. Og så skjedde det noe i livet som gjorde at jeg måtte trekke meg litt tilbake. Fikk en del panikkangst og opplevde at det var vanskelig å gjøre som jeg pleide. Og da var det tøft en stund, og så begynte jeg å egentlig vende meg til tanken å like å være for meg selv, fordi at det gir en slags indre ro og fred. Og hvis man er sin egen venn da, så har man faktisk seg selv, og da er man alene. Og det synes jeg den skyggen viser så fint. Ikke hvor mørkere det er, på en måte, jo sterkere ser man at den skyggen er der. Og det er akkurat som at den omfavner den som sitter der. Men skyggen er ikke noen andre enn seg selv. Sånn at jeg synes det ble en litt sånn sterk opplevelse av at her er det fri og ro, og det er godt å være. Og så har jeg funnet meg et ord på det der med å være alene uten å være ensom, for det, jeg føler ofte at alensomhet er forbundet med ensomhet, men det er det ikke. Så mitt ord på å være alene og ha det godt, det er alensomhet. Og det synes jeg er på en måte den lyse siden med å være alene. Nesten den selvvalgte da. Så det er to forskjellige ting. Å være alene og ensom, og være alene og ha det godt.